Etter det tøffe kampprogrammet i Chelsea, så var jeg rett og slett utbrent og utslitt etter alle kampene, så da måtte jeg stå over neste kamp, og den kampen så jeg fra stua mi, og det er en utrolig stor kamp. Det er Arsenal-Chelsea, og det var synd at jeg måtte stå over den kampen her, for det er jo selvfølgelig et London derby som jeg gjerne kunne tenkt meg spilt. Men vi håper i hvert fall at Bonny, som er erstatteren min på topp, gjør noe bra, men det gjør han ikke, fordi han blir byttet ut med Torres etter 47 minutter spilt. Så det skjer veldig lite frem til De Bruyne skårer på straffe i det 77. minutt, og vi vinner kampen 1-0, og jeg var veldig glad for å se at vi tok seieren i denne kampen. Men etter litt restitusjon så var jeg klar for kamp igjen, og nå er det klart for Europa League mot Norrköping. Og det blir forhåpentligvis en enkel og grei kamp som vi får med oss 3 poeng fra. Vi må jo rett og slett gå videre i denne gruppa og bli enere. Det er ingen tvil om hva målet vårt er. Men 15 minutter spilt, og De Bruyne setter inn 1-0 for oss. Og vi får en bra start på den kampen her, som er helt, helt ok. 18 minutter spilt, og Marver spiller ballen til De Bruyne, faren tilbake igjen. Går på løp, ser lagkameraten sin, spiller ballen ut til Hazard, som setter ballen i mål. Og vi leder 2-0 etter 20 minutter spilt. 32 minutter spilt. Og ballen går til De Bruyne, og vi setter inn 3-0. Og vi får veldig god kontroll på den kampen her. Over i andre omgang, Juan Mata spiller til Marver, og Marver skjer seg inn med banke ballen opp i vinkelen. Enkelt og greit. Og sørger for 4-0 etter 56 minutter spilt. 64 minutter spilt, vi fortsetter å kjøre over Norrköping, og Hazard banker inn 5-0, og i denne kampen virker det som at alt av skudd, bare skyt på mål, så går det i mål. Men kampen er til slutt 5-0, og vi kan si oss rimelig godt fornøyd med det resultatet. Marver får en kamprangering på 9,5, som er utrolig bra. Og så får vi en gledelig melding om at vi er tatt ut på landslaget i EM-kvalikampene mot Ungarn og Italia. Så det er også en fin ting å se frem til. Men vi har en ny kamp, og i gangen så er det en Premier League-kamp mot mot Wigan. Og hvis jeg ikke tar helt feil, så tror jeg Wigan ligger litt ned på tabellen, så vi skal klare å vinne i kampen her. Vi er et av topplagene som forventer og skal vinne. Men vi får ikke sotte inn første muligheten etter 33 minutter spilt. Men 36 minutter spilt, Marve drar av en mann, spiller ballen gjennom til De Bruyne, som setter ballen like utover. Over i andre omgang, Marve skjer seg innover med en chop forbi spilleren, og skjer seg innover igjen. Og så er det til slutt Juan Mata som setter inn returen etter at Marver med en forferdelig avslutning. 50 minutter spilt, og ballen inn til Maloney som heter, men Courtois, herregud for en keeper vi har. 65 minutter spilt, Hazard med ballen, spilles inn til Marver med en fantastisk volley, men Al-Habsi med en sinnssyk redning. Jeg lover, jeg visste der har blitt mål, så har det vært mitt beste mål i karrieren. Men kampen er til slutt 1-0, og vi kan si oss fornøyde med 3 poeng, det er det som teller. Men jeg var sinnssykt irritert for at jeg ikke skåret på den vanvittig syke volleyen. Men uansett, det her blir slutten på denne episoden. Legg en like hvis du likte den, og så abonnerer du for å bli en del av Mario FC. Så snakkes jeg senere. Ha en fin dag videre. Ha det bra.